Nå skal jeg vise ganske enkelt hvordan du tar ned og stripper en Benelli MP90S World Cup. Det gjøres relativt enkelt. Først tar du ut magasinet. Så tar du ut den pinna der, den er bare dyttet ut, for den sitter et spor med sånn kulegreie på med fjær. Så tar du hele avtrekkmekanismen og drar ganske enkelt opp og ut. Da er den ute, klar til å renses for den som har lyst til å gjøre det, med hammer og hele pakka, og alle justeringsskruene. Og nå skal vi ta ut selve bolten. Det gjøres veldig enkelt, fordi da tar du den, drar den forover, klemmer de to inn, drar forover, så kommer den fram. Der har du bufferen. Det må byttes imellom på den våpenet her, for det er litt spesielt. Den blir ødelagt, det anbefales å byttes. Selve bolten er kjempeenkelt å få ut nå, og dytter den bare bakover. Presser den ut. Litt vanskelig med en hånd. Drar den opp. Bare hold med andre hånden. Opp. Sånn. Så drar den ut. Da er bolten ute. Og da har du en tom pistol. Men bare sikte og løpe igjen. Her har vi bolten til Benellien. En ting som er veldig greit å kunne gjøre på denne her, å gjøre selv, det er å bytte avfyringsstiften. For den avfyringsstiften som er på Benellien er veldig litt rart konstruert, for den stikker veldig langt fram. Noe som gjør at den er veldig pålitelig, du får veldig få feilskudd, og den skyter det som er skyteomtrent. Selv om ammunisjonen er dårlig, så kan nesten garantere at du fyrer. Jeg har prøvd ammunisjon som har vært vanskelig å fyre i andre våpen, de panger løgn i denne her. Ulempen er at den avfyringsstiften den stikker så langt fram at den slår inn i forkammeret på løpet. Her kan du se inn i hvordan det ser ut hvis du driver og tørravfyrer mye, tørravtrekk. Da får du et lite hakk i bånd av kameraet her sånn, og det vil du helst unngå. Nå skal jeg vise hvordan dere stripper ned bolten hvis dere skal bytte avfyringspinna, eller skal gjøre andre ting å vaske for eksempel, for det blir litt rusk inn her over tid. Det første man gjør, det er å holde fast den av fjæra, for den kommer til å sprette ut. Det har skjedd med en gang, da plukker den opp 5 meter unna. Da presser du ut den pinna der sånn, og så holder du den svarte plata der nede. Gjør du ikke det, så vil den fyke av gårde. Den fjæra her er griselang. Da har jeg tatt ut fjæra ved å holde den nede og vippe ut den. Den plata skal sitte akkurat sånn du ser den der, med den kanten opp. Den ene dumpa som sitter oppe her, for å holde den lille pinna der på plass. Nå er det, hvis du skal bytte avføringspinne, bare dytte den bakover. Sånn. Sånn dytter den bakover. Så kommer hele avføringspinna ut. Den kan lett knekke hvis du tørrfyrer mye. Den er liten og skarp, som du ser. Jeg skjelver veldig her nå. Og tåler ikke mange tørravfyringer før den knekker. Inni rekylfjæra sitter det en liten pinne med en hatt på, kan vi kalle det det. Plugg, flens. Den går da inn i fjæra. Fjæra går da inn i denne rekylrøret, eller kall det hva du vil, som sitter da og presser mot bufferen i bakkant. Den skal den på først, og så skal inn i fjæra, og så skal den inn i der, og så skal da videre inn i bolten. Den blir da låst fast av den lille pinna som har en liten sånn kant på. Før du putter den inn, så skal den se sånn ut. Ganske enkelt. Avfyringspinnen skal da plasseres sånn som du ser nå, inn i bolten, med den skrå kanten opp. Den er bare å skyve inn. Da er den på plass. Så skal den inn, veldig viktig at den er opp. Og før du bytter den inn, så kan det være smart å sette den her på plass.
og legge inn sånn klart. Det samme gjelder egentlig en pinne, bare sett den inn i hullet. Sånn, bare vente på at den blir dyttet på plass. Nå er det bare å presse den inn, dytte den ned og da dytte på pinna. Da skal den holde seg på plass. Sånn, da var alt på plass igjen. Nå er det bare å putte den tilbake i åpnet. Det gjør det veldig enkelt. Da tar man hele bolten. Setter den skrått ned. Den står sånn. Der var den på plass. Nå skal vi se om jeg får fokusert ferdig her. Der. Skal jeg ha på plass bufferen. Det er bufferplaten. Og da setter vi den ned der. Så presser vi den ned. Og den regler noenlunde riktig vinkel. Klikk, og så kan den helt ned. Skal vi presse de inn. Da var den nede. Måtte bruke 2 hender på dette. Så skal vi ha det på tilbake på plass. Avtrekkemekanismen. Og avtrekkemekanismen på denne Bernellien er veldig enkelt å sette inn. Det er bare å skyve ned, treffe det sporet. Du ser litt hakk på siden der. Ned i sporet. Når du treffer i sporet sitt, sånn, klikk. Der nede. En lite hull der. Da har vi pinna vi tok ut i sted. Dytter vi den ned. Der. Tar vi en sånn liten, sånn, dytter vi litt til. Så ser vi en klikk. Det er en liten kule nedi der som skal holde den på plass. Sånn. Da er det på plass. Ja, her har vi en tomhylse jeg plukket på skyttebanen i går. Nå skal jeg vise dere hvor hardt anslaget til Bernellien er i forhold til alle andre våpen. Dere kan se den lille dumpa som er på siden der. Den er skutt fra en Ruger. Nå skal vi skyte et tørrskudd med en tomhylse her. I Bernellien. Putter vi bare den inn i kammeret. Sånn. Slipper bolten. Klikker. Nå ser du anslaget fra Bernellien. Det er ganske godt anslag. I forhold til mange andre våpen som får ofte klikk, for du klarer ikke å skyte og treffe ordentlig. Jeg prøver å vise hvordan matingen på Bernellien fungerer. For mange andre våpen så går det ganske skrått opp, for det blir matet inn og får ofte feilmating. På denne her så går det relativt rett på. Så når jeg slipper den her nå, dytter den rolig inn, så legger den seg nesten rett i kammeret med en gang, uten at det er noen problemer med at den skal opp en bakke eller kant.